Hei hei pappa! Tusen takk for første bookingen av våre virtuelle opplevelser av Babel og Kambodsja. Følg med! Nå skal du være med i baren, på denne veien. Hallo pappa! Would you like kaffe og kamle bløy? Vanligvis bor jo du oppe i øverste etasje, men nå er det kontor, så nå skal du faktisk få bo i det rommet. Fint, ja. Det sier ikke ned. Hello, John Danyang. Thank you for booking my tour. Kom, lật lùi! Lật lùi! Can I say?